ikke lenger på bølger, de kommer ikke ned. Så han slutter med å krasje i båten, ja. Det er hvit, da. Ja, men jeg gjør ikke det. Du kommer bak, eller parallelt med den. Prøv å komme bak den hvite, da. Vær med på den mest optimale TNT-klipping vi har hatt noen gang. Det er ikke helt natt, eller? Det bare glir, du glir langs mot høyre med. Det går ikke en påfri kjent mye her. Ja, jeg forstår det. Du bare får se.